14. 14. Farger. Farger. Snøen hvit. Snøen hvit. Sola gul. Sola gul. Appelsinen oransje. Appelsinen oransje. Kirsebæret rødt. Kirsebæret rødt. Himmelen blå. Himmelen blå. Gresset grønt. Gresset grønt. Jorden brun. Jorden brun. Skyen grå. Skyen grå. Dekkene svarte. Dekkene svarte. Hvilken farge har snøen? Hvit. Hvilken farge har snøen? Hvit. Hvilken farge har sola? Gul. Hvilken farge har sola? Gul. Hvilken farge har appelsinen? Oransje. Hvilken farge har appelsinen? Oransje. Hvilken farge har kirsebæret? Rødt. Hvilken farge har kirsebæret? Rødt. Hvilken farge har himmelen? Blå. Hvilken farge har himmelen? Blå. Hvilken farge har gresset? Grønt. Hvilken farge har gresset? Grønt. Hvilken farge har jorden? Brun. Hvilken farge har jorden? Brun. Hvilken farge har skyen? Grå. Hvilken farge har skyen? Grå. Hvilken farge har dekkene? Svart. Hvilken farge har dekkene? Svart.